den går med deg. I dag skal vi en tur på julemarked. Men før vi gjør det, så tenkte jeg å vise dere en veldig kul ting, nemlig den telefonen her. Dere husker kanskje den vloggen jeg la ut ved halloweentider. Da brukte jeg jo den Nokia 8-telefonen her. Så jeg tenkte bare å ta en liten unboxing på den. Og så kan vi dra på julemarked etterpå. Den ser jo sånn, skal vi se. Den ser sånn ut. Veldig, veldig kul. Og den har mye kule funksjoner. Den funksjonen jeg liker best er at den har en booty-funksjon. Det vil si at du kan filme liksom, hvis du filmer sånn da, så filmer du både deg selv og bak. Så hvis jeg skal for eksempel filme meg på skjedd, ja, kan jeg filme sånn samtidig. Det er sykt kult. Og så har den, det er jo en Android-telefon, så den har samme Android-greier som resten av det på siden. Og så er det alltid oppdatert programvare, så du slipper liksom å tenke på noe med det. Så det er en veldig bra telefon, og sykt bra bildekvalitet. Jeg kommer til å bruke den hele tiden og filme med etterpå. Så dere får sett på bildekvaliteten der. Vi har jo fått prøvd den telefonen, Chloe. Vi synes den var veldig fin. Mm. Den var veldig enkel å bruke. Det er bare som hvilket som helst er noen telefon. Funker helt perfekt. Mm. Jeg har hatt litt dårlig erfaring med telefoner før, som har vært andre rare app-systemer på og sånn. Så jeg er veldig Android-fan. Ja. Så for meg så var det perfekt. Mm. Og booty-funksjonen er så fin, Chloe. Kan vi filme både meg i dag, det vet du? Ja. Kan vi ta på Nokia 8-telefonen som stikker av, Chloe? Men ikke du skal passe på huset. Ja. Ja, Chloe får jeg her hjemme, så får vi ta med telefonen på julemarken, og så ses vi derfra. Ha det bra, vi stikker på julemarken, eller i hvert fall de andre, jeg passer på huset. Ha det, Chloe. Ha det. Nå skal mamma og pappa på julemarken. Chloe, nei, gå i. Gå i, Chloe. Chloe. Da har vi et problem, da. Da har vi et stort problem. Skal på buset igjen, da. Du får nærmene? Er nærmene? Kom da! Ja, nærmene! Kom, jeg skal få nærmene! Ja, jeg skal få nærmene! Du skal ikke hver gang. Ja, skal du få nærmene? Kom da! Kom da! Skal du få nærmene? Yes! Det var en avverget krise, for å si det sånn. Ja, nå var det lydig å komme inn i hvert fall, så du dro og gode. Vær så god. Vær så god. Da prøver jeg å gå ut av døren, og du skal være hjemme. Nei, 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 nei. Vær inne. Vær inne. Ha det. Maka til snikete bikkje. Se, her er julehus forresten. Vi er i julehumør i år, til de grader. Sånn, så får vi komme oss av gårde på julemarked. Julemarked! Jeg hadde glemt selfie-stangen min, og den må man jo ha. Ja. Hvis ikke så blir det... Hei, folkens! Hele videoen. Å, det fungerer ikke. Så, nå har vi kommet oss til Tønsberg. Prøver ikke vi påkjørt, så vi får bare prøve å finne det der julemarkedet. Jeg driver å fikse med... Parkering. Parkering. Ja. Og den har selvfølgelig hengt seg ned på meg, så det... Det var dårlig. Han er så parkeringsvakt og dritklar for å... Han er så kjent på bøtelegge folk. Han har slusselig mot, han bare, jeg skal ta det i det. Vi kommer til oss frem til julemarkedet, og se! Det er sykt store juletre. Jeg tror det er noen unge som har laget fingeren pynt. Ja, det henger sykt mye pynt her. Jeg aner ikke hva det er for noe, men det er liksom også sånn... Masse reflekser. Hjerter og... Her er masse forskjellige, det er sykt koselig. Så her er det masse boder. Skal vi se om vi finner noe i bodene, som er litt sånn julete. Det var sykt kaldt nå, så kan hende vi ta litt juletopping inne i stedet. Og jeg begynner å synte noe. Ja, sykt kaldt. Klassisk juletipp, eller masse rødlitt. Ja, det var sykt fine. Det var litt mer sånn sykt. Ja, det var sykt kuselig. Den her da, den var veldig fin. Så mye lekkert. Så gjør vi katten. Skal du ha fått noen mat her, skjønner du sånn da? Ja, jeg synes det. Skal du ha fått noen mat, jeg synes det. Har du ikke din nissen? Bare ønsker deg et jul. Jeg ønsker en lapp av nissen. Ja, hva sier du om du vil ha nissen? Bitcoin! Ja, jeg jo! Ok, her er det. Her er det med noen fyller strømpa av sin med. Hva har du lyst på? Jeg har lyst på de, ja. Og godis. Jeg har lyst på godis. Det er så sykt godt ut. Sånn, nå skal vi spise litt, så vi har gått opp på brygget i Tønsberg. Her er det så fint! Åh, det er skikkelig kjekt med en booty-funksjon, for da kan jeg filme meg selv. Åh, det er sånn fint! Ikke sant? Åh, jeg fryser det. Vi må gå inn. Det er kaldt!
Ja. Sånn, nå har vi endelig fått knistilt oss uten mat. Og det her ser så sykt godt ut. Siden jeg har fått sennepen på siden. Jeg vet ikke om jeg liker den sennepen ikke, så det kan du bare se på. For vi skal ha suppe. Sånn, nå har vi fått spist litt. Kommer du suppen min? Hæ? Det var dyrt. Nå har vi fått spist, det var godt fiskesuppe og hamburger. Ja. Oi, må gå. Det er så fint her! Ja, da kan vi gifte litt om vi skal ha. Ja, hvor skal vi nå? Vi skal ha. Jeg tror det er en annen sted. Hvor skulle man ha parkert? Det er sånn ting jeg aldri klarer. Vi pleier alltid å ta bilder, vi har der vi har parkert, så liker vi skuter på noe. Dette står det, cirka steg. Ok, jeg tror jeg må fortsette å vlogge etter vi kommer inn bilen, fordi jeg, altså, ser den bakken her. Jeg kommer til å rydde 15 dager. Så nå har vi endelig fått kommet oss inn i bilen. Det var litt av en jobb å komme seg ut av parkeringen. Jeg måtte stå bare ryggbrems, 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 100 ganger. Folk bare holdt på å skli overalt. Og ja, det er kaos. Og bilen min er lang nå. Bilen er så lang bil, så det er veldig plundrete. Men det har aldri skjedd før. Bank i et eller annet. Bank i dashboardet. Bank i dashboardet. Ja. Jeg er sykt glad nå for at jeg har bitteliten bil som bare kan kjøre ut hvor jeg vil. Og så sykt bra at vi var to stykker, for det hadde vært veldig plundret alene. Ja, du hadde ikke kommet ut alene. Jeg håper i hvert fall dere fikk litt julestemning av å se den videoen her, og har lyst til å teste ut Nokia 8. Jeg liker den telefonen skikkelig godt, jeg digger den boosting-funksjonen. Den er så kjekk. Og så er den akkurat som en Android, og det synes jeg er kult fordi jeg har vært borte i telefonen. Det er Android. Ja, det er, men alt fungerer som på en perfekt Android-telefon. Det er ikke masse rare app-systemer. Og de har jo alltid de nyeste oppdateringene også, så det er liksom, det er sykt chill. Men hvis du har lyst til å lese mer om Nokia 8-mobilen, så er det bare å klikke på linken i beskrivelsen. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra!